Da er vi kommet fram til rødkittostene. Det som britterne kaller det stinkers. Og det er noe slett ikke slik at alle rødkittoster, eller kittmodne oster, om du vil, stinker. Noen gjør det, og andre gjør det ikke. Og det er en veldig vid gruppe, og det omfatter i grunn mange oster i andre familier også. Så vi skal komme tilbake til en del andre oster med kittskorpe også. Vi kaller det kittmodne oster, og så blir det en rødkittost hvis rødkittbakterien er dominerende, for det kitt er en cocktail av en kultur med mye forskjellig. Og faktisk så viser nyere forskning, som er prøver som er tatt på rødkittoster, at den rødkittbakterien, den var ikke der i det hele tatt. Så det er jo en del som litt sånn sitter og klør seg i hodet over hva er det som skjer. Og det skal de få lov til. Så enn så lenge så er rødkittostene disse tradisjonelle stinkers da. Fantastisk gruppe ost. Det er så mye morsomt og så stor variasjon i denne gruppa her. Og jeg har tatt med 1, 2, 3 oster i dag, 2 franske og en spansk, som er veldig forskjellige. De mest kjente rødkittostene er jo oster som Époise fra Burgund og Münster fra Alsace, den har jeg med i dag. Så har vi Livarot og Pont-l'Évêque fra Normandie. I Norge så er jo Tine sin ridder, kanskje mest vellykka osten til Tine, hvis du spør meg. Vi har Munkeby fra Levanger, og vi har Høvdingostene fra Orkladal, og en del flere, en del som er i kjømda, for å si det sånn. Så det er jo veldig all right. Karakteristisk nok så har britene en som heter Stinking Bishop. Og det, hvis du først skulle ha en navn på en stinker, så var vel det et fint navn. Og det heter den fordi at den blir vasket i en sider, en pæresider, og det er en pæresort som heter Stinking Bishop. Så dramatisk var det. Jeg tenker jeg skal begynne med Münsterosten fra Alsace. Kom den som de fleste rødkittoster med munka, som kom vandrende vest fra Irland, det er noen som sier, det er ikke bekreftet, men østover og slo seg til opp i fjellet, i Vosjfjellet i Alsace, og vest for slettene i Lorraine. Derav navnet Münster, det er jo en by oppe i fjellet der. Og så er det jo litt sånn historie, hvordan ble disse rødkittostene til, og der er nok mange forskjellige teorier om det. At det er en typisk klosterost, det er det. Og da min historie, min favoritthistorie i hvert fall, er jo det at når disse munkene lagde ost, så satte de ned i kjelleren til modning. Og dere kan forestille dere hvordan en klosterkjeller var for 1000 år siden. Ganske rått og fuktig, og nedi der satte de ostene til modning, og der vokste alt mulig rart på. Så det så sikkert litt skummelt ut, og det sannelig ikke munkene har det. Så da brukte de den metoden som de kjente, og det var at de vasket det i saltvann. Saltvann er ganske desinfiserende og rensende. Så da vasket de i saltvann. Og da fikk de jo et helt annet resultat, altså da ble det jo rød kitt da, som vokste fram. Og det skal disse munkene ha, at de helt tatt turde å smake på en ost med en litt sånn oransje-rød, klissete, glinsende skorpe. Det står det respekt av. Det hadde jeg aldri tørt for 1000 år siden. At vi gjør det i dag er en ting, men nå vet vi jo hva det vil si. Så det er på en måte en versjon av historien til rødkittostene, og så har nå bølget litt frem og tilbake opp gjennom historien, og dere har forsvunnet og kommet tilbake. Münster har i grunnen holdt stand ganske lenge.
kommer både i en variant av rå kumelk og pasteurisert kumelk, industriell og gårdsprodusert eller håndverksprodusert. Og jeg vil anbefale at skal du ha mønster, så har du en som det står fermier på, altså gårdsprodusert. Min ost i dag, vi kan skjære opp et stykke. Den kommer fra en gårdsprodusent som heter Louis, eller Louis, i Alsace. Og er da laget av rå kumelk. Det blir jo sagt at disse kyrne i Alsace, de er av skandinavisk avstamning. Og det kan godt være, de er nok litt videre edla siden det, eller odla siden det. Men sannsynligvis var det da svenskene som tog med seg kyr under 30-årskrigen. Det å ta med seg buskap i krigen var ikke så eksepsjonelt. Altså Hannibal tog med seg elefanter noen tusen år tidligere over Alpene, så å ta med seg kyr var ikke så eksepsjonelt. Men de er jo blitt verende da. Så kynne i Alsace er da gjennomgående av skandinavisk avstamning. Så er ikke så ganske mild i duft av denne mønsteren her. Fin, det er nesten, den her er nesten så han smaker mer enn han dufter. Fantastisk flott og rund smak. Litt mot smør. Litt mot buljong. Og det setter meg på at disse røde kittostene, enten er noe epoisse, eller mønster, eller livaron, i gamle dager ble kalt for fattigmanns kjøtt. Kjøtt var dyrt, og røde kittostene var litt sånn kjøttaktig, både i konsistens og i smak. Og det er helt vanlig i Alsace å spise mønster med kokte poteter, og så med spisskummen til. Smaker fantastisk flott. Så det kan du jo prøve en dag som en variant til akkurat den osten. Så mønster er veldig lett tilgjengelig i Norge, mange industrivarianter, men på en ost spesial så får du ordentlig mønster. Så fra mønster, som er en stor og velkjent ost, så skal vi til Savoie og oppi, eller Haute Savoie. Og oppe i fjellet der til en gårdsost som kun blir laget på noen få gårder rundt byen Manigault, som ligger en liten halvtimes kjøring fra Annecy. Så vi er litt vest for Genève, hvis du tenker reisemessig. Den heter Manigaudin, og Manigaudin, det er navnet på en kvinne fra Manigault. Så osten er sånn sett en heder til alle de kvinnelige ysterane som har vært opp gjennom tidene. Blir som sagt bare laget i Manigault, blir modnet hos en såkalt affinør, en ostemodne som heter Joseph Paccard, som holder til i Manigault, og er tilgjengelig i Norge, i alle fall på to butikker, Galopin og Fromagerie, bruker å ha den inne av og til. Så det som er spesielt med den osten der, er at den er omkranset av granspon, og det er jo et eget fag i Frankrike å lage granspon til å pakke inn ost. Sangle heter det bondet som går rundt osten, og de som lager det, det heter sanglier. Sanglier betyr også vildsvin for øvrig, så uten sammenligning. Men sanglier, de står med sånne skarpe kniver og høvler meterlange remse av gran. Helt fantastisk å se på hvor effektive de er når de jobber. Og det holder de rundt osten. Den her er veldig rennende. Den er altså så rennende at jeg må bruke skjei når jeg smaker på den.
kan vi bare varme litt opp. En, det blir jo litt sånn som montår. Skjæretoppen, varmer opp på skjæretoppen og dypper brød i. Fantastisk god. Godt moden, men den er ikke noe katten biter. Nydelig melk. Og det vil jeg jo si da at det her er en ost som du bør prøve en gang. For at det er litt annet enn alle de vanlige. Vi er litt trauste i Norge når det gjelder hvilke oster vi spiser. Vi, selv om vi spiser utenlandske, og om vi spiser norske gardsoster, om vi, liksom sant, så er vi litt vanedyr, og vi bør prøve noen andre. For her er det ganske hvitt og rikt utvalg, og det kunne blitt enda større. Så manigodin, fantastisk flott ost. Det er jo litt sånn revolution-aktig, og den kommer jo fra samme område som revolution. Men selv om den er ansleis, den er høyere, den er liksom litt mindre, og skorpa er litt ansleis, selv om den er vasket og det er mye det samme. Så til slutt så har jeg en bitteliten ost her. Den er spansk. Og har jo en fantastisk interessant skorpe. Og hvis denne her manigodin var rennende, så er også den rennende. Og det som er spesielt med den, og som jeg synes det er litt artig, er at den er laget med vegetabilsk løype. De fleste oster opprinnelig var jo laget med animalsk løype, altså fra kalvemage, eller kjemage, eller lammemage, fjæremagen, løypemagen. Så har vi jo fått vegetabilsk løype, og vi har fått mikrobiell løype, og så er det en tredje sort som er på vei inn, som blir brukt, og som kanskje ikke er like heldig. Som heter Fermentation Derived Chymosin, som sannsynligvis er genmodifisert da. Det er nå det. Den er fra Extremadura i Spania, og er da laget med en løype som kommer fra tistel. Cardoon er en tistel som heter artiskok-tistel, eller i den familien. Og det oppdaget, eller i hvert fall i det området oppdaget sefardiske jøder for 1500 år siden, altså på 500-tallet. Men hvis man leser litt historie tilbake, så Plinius den eldre for eksempel, som levde i romertida, døde i år 76, 77, 78, en eller annen plass der, snakket også om tistelløpet blant annet. Og fikensevje og gulmaure som da ble brukt som løype for å få melka til å koagulere. Men disse sefardiske jødene, de gjorde det fordi at de var kosher, så de kunne ikke bruke løype fra dyremage når de skulle lage ost. Så da fant de da denne tistelen som gjorde samme nytta. Og det er veldig vanlig i det området, og i Portugal, mange oster fra Portugal som bruker denne tistelløypa. Som dere ser så er den ganske hvit, den er av sauemelk. Fantastisk flott liten ost, skorpa er jo munter, for å si det sånn. Kan nesten se ut som det at det har begynt å bli litt ostemidd i den, men det får noe å vokse. Nydelig ost. Han smak, i og med at det er sauemelk, så gir det både en litt annen konsistens og en annen smak, litt sødme. Ja, det er sånn fin. Det som er ulempa med den osten her, er at den er ikke tilgjengelig i Norge. Dessverre. Jeg kjøpte den i London. Men jeg synes det var litt morsomt å ha med, for det er også en type ost, og det er en viktig type ost i Spania og Portugal. Det er det hvis du er der som så se etter det. Ja, rødkitt. Det som kjennetegner rødkittostene,
Vi snakket tidligere episode her om kvitmugg som britene og franskmennene kaller blomstrende skorpe. Rødkittostene heter jo både på fransk og engelsk vaskaskorpe. Tilsvarende da på fransk og engelsk henholdsvis. Washed rind. Som er da prosessen. For skal rødkitten vokse, så må den vaskast. Må osten vaskast. Og enten så må osten ha så mye saltinnhold fra før, at den kan vaskes med rent vann, eller så må vannet være saltholdig. Og veldig mange av disse ostene har jo da i tillegg tilsatt en eller annen form for en smakstilsetning. Det kan være et brennvin som Epoisse, som da har Mare de Bourgogne, altså den franske grappa versjonen. Andre har cider, mange har øl. Konrad fra Stavanger Ysteri, som er en rødkittost vasket i øl, er en fantastisk ost som du bør smake. Og andre appenceller har urtetilsatt i saltvannsoppløsninger, så der er mye forskjellig. Andre har vin. Det er liksom varierer litt fra område til område, men alle er da vasket, for det er det som får rødkitten eller kitten til å vokse. Så er det mange oster å prøve. Kan begynne med de milde, det kan jo være en ridderost for tiende det, eller en revolution, også en mild ost, så kan du bevege deg mot Epoisse, som er en ganske kraftig ost.